Gleder du deg? Det er spennende. Så vil jeg ikke være aller først da. Vil du ikke være aller først? Og det er bare gøy. Så heie da! Heie på førstemann! I remember when we broke up the first time, saying this is it, I've had enough. Cause like we hadn't seen each other in a month. When you Susi var her. Er det Henrik? 32, 33? 32. 2, 1, kjør! Kom igjen! getting back together, like ever. I'm really gonna miss you picking fights and me falling for it, screaming that I'm right. And you would hide away and find your peace of mind with some indie record that's matched to Her har vi 54, Oriana, 4, 3, Hei, har du gått? Ja, Gikk det bra? jeg kom på tredjeplass. Tredjeplass? Oi, det var jo kjempebra. Se, der kommer nummer 37, og du har også gått. Var det hard løype? Han var andre, han slo meg i den siste biten. Slo deg. Liksom der. Ja, det var der. Så i svingen. Men synes du det var tungt? Litt. Du falt ikke? Nei. Hvor gammel er du da? 6. 6 år da. Hva heter du? Christian. Kristian. Og er du gift? Hæ? Er du gift? Nei. Du er ikke gift? Nei. Det er ungkar altså. Ja. Fint, da må du gå bort og få deg litt saft. Heia Petulia! Heia! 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 Kom, stopp her, kjøp av Oi, oi, oi. Ja, det er sånn... Det er en første jente. Anne Ulland. Skal jeg ta typen min? Det var første jente over mål i dag. Det var første jente. Her gikk Julia Lundgren over mål. Hvordan gikk løpet? Bra. Gikk det bra, ja? Ja. Hva heter du da? Karl Martin. Og hvor gammel er du? 6,5. 6,5. Var det noen vanskelige bakker, eller gikk alt? Hæ? Var det vanskelige bakker? Nedoverbakker? Nei. Siden jeg hadde på rød klister, så det gikk ganske fort. Rød Men klister, ja. jeg greide å komme ganske fort, det var derfor jeg kjørte så fort. Så bra, så du er fornøyd? Ja. Ja, kjempefint. Kom igjen, Nina, kjempebra. Hva heter du for noe? Filmavit. Ja, og hvor gammel er du da? 10. 10 Eller år? blir 11 dette året. Ja. Er du fornøyd med løpet? Hæ? Er du fornøyd med løpet? Ja. Hva tenkte du når du kom i mål da? Jeg tenkte bare endelig er jeg i mål. Endelig er i mål. Og klar for saft og... Ja. Ja, så bra. I remember when we broke up the first time, saying this is it, I've had enough. Cause like we hadn't seen each other in a month. Needed space. What? Then you come around again and say, baby, I miss you and I swear I'm gonna change. Trust me, remember how that lasted for a day? I say I hate you, we break up, you call me, I love you. Ok, her har vi 4 spreke jenter fra klasse 6C på voksen. Og femtemann mangler akkurat nå, Johanne. Og dette er tredje rennet det går på 3 dager, Ella. Ja. Hvilke andre renn har det gått? På søndag så gikk vi ungdomsbyrken, Ja. og i går så gikk vi naborunden. Og i dag er det klubbmesterskapet. Det er skikkelig sånn Tour de Ski. Og dere to, Oda og Vilde, Ja. dere er altså det beste tvillingparet i Vask, sannsynligvis. Hvem er det som er best av dere?
Oda, Vilde. Ja, nettopp. Dere er jo så jevne, og det er jo så morsomt at dere er så jevne. Slår hverandre annen hver gang omtrent. Er det en som er bedre i skøyting enn en annen? Oda, Vilde. Ok, det er veldig bra. Og så Pia, du skal også gå, ja? Ja, er du fornøyd med sesongen du har hatt så langt i år? Ja, Ja, hva er det du er best til? Skøyting eller klassisk? skøyting. Ja. I remember when we broke up the first time, saying this is it, I've had enough. Cause like we hadn't seen each other in a month. When you said you needed space. What? Then you come around again and say, baby, I miss you and I swear I'm gonna change. Trust me, remember how that lasted for a day? I say, I love you. We called it off again last night, but this time I'm telling you, we are never, ever, ever getting back together. We are never, ever, ever getting back together. You go talk to your friends, talk to my friends, talk to me, but we are never, ever, ever, ever getting back together. Like, ever. I'm really gonna miss you picking fights, and me falling for it, screaming that I'm right. And you would hide away and find your peace of mind with some indie record that's much cooler than mine. You called me up. Gratulerer, her har vi 2 klubbmestere, og det er Pia Jongvik, også i klasse jenter 11 år, og så er det Thea Utaker i klasse jenter 12 år. Pia, deg først. Hvordan føles det å være klubbmester? Det føles bra. Ja, var du fornøyd med løpet ditt? Ja. Du har jo gått mange renn i vinter, har du ikke det? Ja. Hvilket renn har du vært mest fornøyd med? Det er litt vanskelig å si, Ja, fordi jeg ble fornøyd med ganske mange. det er bra, Henrik. Det er bra. Det er bra, Lars. Dette går fint. Dette går bra. Gikk det bra? Nei. Men du ble klubbmester? Ja, men nei, men det var ikke. Nei, Det jeg var ikke var noe å lite snakke om. fornøyd. Lite fornøyd, da. Ja, litt fornøyd. Så egentlig er du er ikke glad over å være klubbmester, men du er skuffet over at du har gått så dårlig? Jeg er skuffet over ja. Ja, Ja, det skjønner er jeg godt. greit å bli klubbmester, men ja. Men det er ikke nok. Nei, det er ikke nok. Du vil videre i livet. Jeg vil videre i livet. Ja. Ja, kom igjen, Jonas. Bra. Og vi dobbelt oss nå. Kanskje vi orker. 15 sekunder. Kom igjen, Bendik. Dette går veldig bra. Sondre var det. Like lange. Det er veldig bra, Sondre. Bra, bra driv. Glir godt på skia nå. Ikke til toppformen til dette rennet. Dette er bra. Kjempebra. Ja, godt skyv. Ja, Benny Kåss og resten av den iherdige treningsgjengen i gutter 14 år. Alle med sponset ski. Jonas har fått sponset en helt ny modell. Andreas, du gikk jo et heroisk løp, og jeg var fornøyd. Ja. Det som er så imponerende med deg, Andreas, så forstår du veldig god teknikk, og for andre så er du jo alltid kjempeoptimistisk og går som det griner. Veldig imponerende. Takk. Og du, Sondre, vi smørte deg bort i ungdomsstyrken i går, men i dag så har du tatt, eller forrige år, i dag så har du preppet dine egne ski, så da går det litt bedre. Det gikk bra. Gikk det bra? Ja. Hvilken plass ble det? Andre. Ja, bra. Igjen. Igjen, ja. Og Julius, Ja. hvordan har sesongen vært? Ja, den har vært grei. Ja, Jeg har ikke fått trent så mye, men det går bra. det går bra, ja. Jeg skal trene til neste sesong, så Ja, begynn med det nå, det er jo fremdeles snø, og du kan få trent Ja, ja. mye nå utover. får gå mye på ski. Trene på oppoverbakketeknikken. Ja, det er viktig. Ja. Og Bendik, siste pallplassen gikk til deg. Ja, Du kjempet hardt for den. Ja, du kjempet hardt for den. Du var... Ja, jeg hadde egentlig tenkt å ta Sondre, men siden det Ja. er klubbmesterskap, så lot jeg han ta den. Ja, særlig! Ja, men det er... Du har jo alltid vært veldig sånn at du gir gjerne fra deg plassen for å offre deg litt. Det er veldig bra.
Var det fin løype? Ja, gikk det bra? Ja. Falt du ikke? Det var jo ganske bratte bakke nedover. Men du falt ikke?